Stavanger, the most beautiful city in the I Stavanger har det vært nok så grått og en del regn i dag. Men nå i kveld så har regnet sluttet og det har blitt ganske bra vær. Og det skal fortsette å være oppholdsvær i morgen også, ser det ut til. Dette er bilder som er tatt for noen få timer siden i Stavanger. Og som dere ser, det var ikke mye sol på det tidspunktet. Men akkurat nå i kveldstimene så skinner solen igjen. Og det er jo hyggelig. Jeg ønsker alle i Stavanger en riktig, riktig god kveld. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjødse. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter Skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vite det.